Ja, kjekt å få lov å komme og si litt om det arbeidet vi har gjort i Egersund. Vi var jo med, som Anders sa, da, i det andre læringsnettverket. Vi var i arbeidsgruppa som bestod av ja, jeg har jo ikke sagt hvem jeg er. Jeg heter jo Wenche Høgheim, og jeg jobber nå som rådgiver i Egersund kommune, i stab til kommunalsjef i helse og omsorg. Tidligere så jobbet jeg i 12 år som avdelingsleder for korttid og legevakt, og det var i den forbindelse jeg var med i læringsnettverket. Vi var i arbeidsgruppa som bestod av bl.a. meg og andre rådgivere fra staben. Vi hadde med leder for hverdagsrehabiliteringsteamet. Vi hadde med leder for hjemmesykepleien. Og vi opplevde læringsnettverket som en stor gavepakke. Det var akkurat det vi trengte på det tidspunktet for å komme videre med det forbedringsarbeidet som vi så var helt nødvendig i kommunen. Ja, vi hadde allerede stort fokus på kvalitet i pasientoverganger og pasientsikkerhet når vi var med i læringsnettverket. Vi hadde satt i system risikokartlegging med stort fokus på NIHUS-målinger, ABCDE og de tingene der. Og vi hadde satt i system kartlegging i forhold til ernæring og fall og delir og risiko for trykksår. Og den SPPB-testen som inneholdt 4 meter gangtest. Vi innførte sjekkliste. Vi hadde allerede satt i gang tavlemøter. Og vi følte vi var ja, ganske godt i gang med mye. Men det vi så, det er at vi hadde ikke godt nok fokus på brukerperspektivet. Vi fikk ikke helt til å inkludere pasienten. Og det som vi så, det var at vi kom litt bakpå, og de målene som ble satt for pasienten var dessverre ikke nødvendigvis kommunisert av pasienten selv. Det var liksom litt vi som visste best. Og det var jo ikke helt greit. Og da oppnådde vi jo ikke det målet med at pasienten skulle være likeverdig i utarbeidelsen av sitt pasientforløp. Så det som vi gjorde, det var at etter vi hadde holdt på med å var med i læringsnettverket, da, så fant vi ut at vi fikk jo veldig mange av de verktøyene vi hadde lett etter. Ikke minst det å stille spørsmålet, hva er viktig for deg? Og vi startet med å utvikle en lokalt tilpasset variant av hva er viktig for deg-samtalen. Og i desember 2017 så lagde vi en film om de erfaringene vi hadde til da. Vi begynner litt ut i filmen. Skal vise den, så skal jeg fortelle litt mer om de erfaringene vi hadde da. Etter filmene har blitt vist. Hei, jeg heter Wenche Høgheim. Jeg er avdelingsleder ved Egersund kommune sin korttids- og rehabiliteringsavdeling 2 Vest. Avdelingen er en spennende, utfordrende og variert avdeling med 20 sengeplasser fordelt på rehabilitering, lindring og øyeblikkelig hjelp. Ingen dag er lik. Vi står ofte i krevende situasjoner. Tempo kan ofte være høyt. Pasientene har kortere liggetid. Og det blir viktigere enn noen gang å sikre gode pasientforløp. Vi har startet med flere ulike verktøy for å øke pasientsikkerheten og styrke pasientens rolle i eget forløp. Og et av de verktøyene er hva er viktig for deg-samtalen. Avdelingen startet med hva er viktig for deg-samtalen for ca. ett års tid siden. Og det var etter inspirasjon fra læringsnettverk for gode pasientforløp for eldre og kronisk syke. Det har vært en fin og spennende prosess som vi har lært mye av. Og vi har fått større fokus på pasientens egne mål og egen mestring. I denne filmen vil vi vise litt av de erfaringene vi har med hva er viktig for deg som tar det. Jeg oppfatter det sånn at pasientene føler det er en god situasjon å sitte og svare på de spørsmålene. Vi legger jo mye vekt på at det skal være tillit før samtalen. Det er ikke det første vi springer inn og spør hva er viktig for deg. Det er basert på at du har snakket sammen og du har fått en god relasjon først. Sånn at da oppfatter jeg i hvert fall at pasientene føler det er en naturlig setting og at de oppfatter det som greit. Mm. Det har vært veldig positivt. De fleste syns at
og det er veldig greit å bli spurt og bli involvert. Noen blir jo litt overrasket med en gang og lurer på, ja, hvorfor spør du om det, og hvorfor vil du vite hva jeg synes, og det er dere som er greia på det, dere må bare bestemme, og så gir meg beskjed om hvordan det skal være. Ja, det som egentlig overrasker meg, og som jeg hadde tenkt ville bli et fokus for mange, og det var der frykten for å komme hjem, at mange ville si at de ikke kunne hjem igjen. Det har jeg enda aldri opplevd at noen har sagt. De ønsker å komme hjem igjen, og de ønsker å komme tilbake til sin normale hverdag. I orden i heimen, at det ikke er noen ting som kan på en måte lette hverdagen og gjøre det greit. Hvis en aldri har hatt den muligheten for en kartlegging før da. Jeg så at ergoterapeuten hadde skrevet noe om det her. Ja. At, ja. Jeg ser hvor det var her. Her. Ja. Skrev et liten notat på det. Ja, vi egentlig tilbudt det før da. Ja. Så da tenker vi egentlig nok så samme, men jeg tror det er viktig at vi får gjennomført den samtalen gjerne i dag allerede. Ja. Og så kan vi ta det opp i tverrfaglig team i morgen. Ja. Og så kan vi se om vi kan få til gjerne et nettverksmøte på fredag da. Ja. Veldig ofte så kommer det jo fram ting som vi kanskje ikke har tenkt på som viktig. Vi har kanskje lagt dere til noen andre mål i hovedet vårt før vi spør pasienten og tenkt at det må jo være det viktigste for denne pasienten. Og ofte så er det ikke det. Det er helt andre ting de er opptatt av. Og det er jo ikke sånn som vi mener de skal ha det. Det er jo ikke det som er viktig. Det er det de mener selv om sin egen hverdag og hvordan de har det. Hva som er viktig. Jeg har snakket med Vibeke om forskjellige måter til å gjennomføre dette her. Så det er gått greit. Ja. Hvordan opplevde du å bli spurt hva er viktig for deg? Nei, jeg følte meg litt mer betydningsfull. Og liksom at du er noe du skulle ha sagt. Så det var voldsomt greit. Jeg føler det at du er med på dette, du er ikke bare i brikka. Det jeg merker veldig godt er at i de tverrfaglige teamene så har vi litt mer håndfaste mål å ta tak i. Sånn at vi kan diskutere pasienten sine mål og ikke bare en pleieplan, sånn som vi tidligere har gjort en del. Så tidligere så var dere tverrfaglige team i litt større grad enn rapport, mens det nå har blitt litt mer fokus på framgang i forhold til pasientens egne mål. Så det opplever jeg som en nyttig rød tråd som gjør at det er lettere å holde fokus på rehabiliteringen i avdelingen. Har du fått det spørsmålet flere ganger i løpet av oppholdet? Ja, alt etter hvor langt jeg har kommet i behandlingen så får du spørsmål hele tiden om hvordan går det, er det noe du vil forandre på? Sånn at det alltid får bare vanlige ganger ut i gangen her, til vi er med på litt mer avansert gymnastikk, for å si, ja. Jo da. Har målene dine endret seg i løpet av oppholdet? Ja, det er det. Målene er gjerne litt nærmere nå, sånn at nå har jeg bare mål frem til jul. Før var det litt mer langsiktig, men jeg står med deg. Jeg gjør det. Jeg skal opp på beina, jeg skal opp igjen. Men nå er det første at jeg skal hjem til jul, og dermed så ble det et mål liksom at jeg skal kunne gå 13 trappetrinn. Det er målet. Og det får jeg god hjelp til. Akkurat de ordene er jo noe som
vi ikke nødvendigvis har spurt beint ut hva er viktig for deg før dette her. Så det er jo en ny måte å spørre om det på. Jeg har jo tidligere prøvd å kartlegge hva som er viktig for personen, men det å spørre rett ut hva er det som er viktig for deg, har jo gjort at vi har fått noen andre svar enn om vi kanskje stiller litt ledende spørsmål i forhold til hva vi tror vi kommer til å forvente svar på. Så det har jo vært en læringssituasjon også, det å se hva faktisk folk svarer på det spørsmålet. Erfaringen er at vi gjør det nokså systematisk. Vi spør pasienten om hva de ønsker og hva som er viktig for deg. Så kan vi nok, det er nytt enda, og vi kan nok bli enda bedre på å bruke det som et målrettet verktøy for å komme raskere til det målet. At vi bruker det mer systematisk i det daglige arbeidet. Og vi ser jo det at de gangene vi ikke får gjort den målsamtalen på den rette tida eller raskt nok, så står arbeidet litt mer i stampa. Du får ikke den samme driven over det for at pasienten skal nå målene sine. Nei, det er egentlig naturlig, for det er egentlig pasienten vi er der for å hjelpe pasienten til å oppnå sine mål. Så det er egentlig bare en treningssak å flytte fokus rundt litt og bruke litt mer åpne spørsmål for å få mer tilgang til det som er pasientens ønsker. Ja, nå er vi jo heldige og bor i en kommune med hverdagsrehabilitering, så der har vi jo godt innarbeidet det at veldig mange får akkurat den samtalen etter de kommer hjem. De får mye fokus på hva som er viktig for seg, og de får en god kartlegging i forkant på. Og de svarene kan jo ofte forandre seg ifra de er på to vest, der de først og fremst tenker på de helt hverdagslige tingene som de må mestre på en institusjon, til de tingene som de plutselig, og utfordringene de plutselig står overfor når de kommer hjem. Så vil de jo plutselig kanskje heller hente posten, eller at de heller vil kunne komme seg til byen og handle, eller lignende. Så det tror jeg nok, det er nok fellesnevnere allerede i kommunen, og som nå blir tydeligere etter at vi også kommer litt i gang med dette her. At det kommer hjem igjen. Men det som jeg gjør nå, det er liksom, jeg er hjemme en kort tur. Og så prøver, men det er de trappetrinnene. Det er til å prøve å gå på de trappetrinnene. Det er det, men jeg har vært hjemme et par ganger og prøvd liksom hvor det er til å gå i trappet. Og det er ganske utrolig hvor mye mer arbeid det er, eller du tror selv. Det er det. Men som sagt, målet er julaften. Jeg skal hjem til julaften. Ja. Det var et bilde av Kajove helt på slutten, i toppen av trappet. Han kom seg hjem og han feirte julaften sammen med støttene av sine nærmeste. Så han nådde målet sitt, og det var utrolig bra. Han fikk et godt år hjemme etter han ble skrevet ut fra korttidsavdelingen.
Og han var stolt av prosjektet han hadde vært med i, og fortalte det til alle som ville høre på. På mange måter så mente han at den metodikken, den arbeidsmetodikken som vi brukte da, ble avgjørende for at han faktisk kom seg hjem til jul den gangen. Dessverre så ble Kai Ove syk igjen ca. et år etterpå og døde. Men familien har gitt tillatelse til at filmen fremdeles blir vist, fordi at prosjektet rundt det betydde så mye for Kai Ove. Ja. Han var på en måte litt sånt, nesten litt symbolet på den retningsendringen vi hadde i Egersund kommune, rett og slett Kai Ove. Vi brukte målepunktene for det gode pasientforløpet. Det var mange som var veldig skeptiske til å bruke det her. Vi hadde ikke så veldig gode digitale verktøy, og vi måtte improvisere litt og passe på at alle fikk brukt det på en god måte. Og det var liksom litt ork i hverdagen å måtte holde på med det her. Det var mange som syntes det. Men vi måtte jo bare gjøre det, for dere ser gjerne ikke like godt alle hvor punkter det står, men blant annet er det dette med å være viktig for deg i samtalen, med 4 meter gangtest og diverse andre punkter som vi målte. Vi så det at i starten så hadde vi jo da lært opp en hel del folk til å ta og være viktig for deg i samtalen. Vi brukte lommekort da vi hadde skrevet de punktene vi skulle spørre pasienten opp, så det at de hadde det lett tilgjengelig når de skulle inn til pasienten, og vi brukte det var viktig for deg i julet. Men når vi da målte dette første gang, så vi det at og vi trodde vi hadde dette ganske godt implementert, for dette var etter filmen, så vi det at vi hadde 34% måloppnåelse på hva er viktig for deg som taler. Og det var jo ikke godt nok. Vi ble veldig overrasket, for vi trodde vi lå mye bedre an. Så vi måtte gå noen steg tilbake, sette oss ned og se hvordan kan vi gjøre dette for å komme litt videre på veien. Da. Så vi gikk jo inn i alle maler. Vi gikk inn i mal for altså innkomst- og utskrivingsnotat, søknadsskjema, mal for bruker, kartlegging i hverdagsrehabilitering, livsglede, livshistorie, mal for nettverksmøte. Alle de plassene skulle der stå, ordet var viktig for deg. Vi satte de inn på nettsidene, vi satte de inn i brosjyrene, eller den som pasientene fikk når de kom inn. Og vi satte det selvfølgelig opp på sjekklistene. Vi lagde egen registreringstype i journal. Så når vi bruker KOSDOK, så når vi åpnet KOSDOK og noen hadde gjort dette, så stod der overskriften viktig. Altså det var veldig kjekt. Og vi hadde snakkeboble med hva var viktig for deg ut forbi alle rom på korttidsavdelingen, blant annet. Vi gjorde, lagt et eget punkt på risikotavler, hva var viktig for deg. Så det kom enda tydeligere frem da. Og vi lærte opp enda flere folk. Målet var jo det at alle de som jobber i store stillinger, ikke nødvendigvis alle de som bare er innom eievakt nå og da, men de som er fast inne i avdelingene skulle kunne gjøre denne samtalen. Og da viste det resultatet. Da hadde vi plutselig 86% da i oktober samme år. Det første med 34, det var på våren. Det er antall samtaler utført? Ja, prosentandel av samtaler utført. Vi hadde ikke et mål om å komme på 100%, for det var ikke alltid det var mulig. Det var gjerne at pasienten ikke var i stand til å svare på spørsmålene. Det kunne være at de første da, at pasienten var for kort tid inne til at du rakk det. Altså, vi klarte ikke nødvendigvis 100%, men 86% var vi veldig fornøyde med. Og det vi så, det var jo det at dette holdt seg stabilt noen måneder. Og da tenkte vi at ok, nå har vi nådd dette målet her. Min leder sa for ikke så lenge siden, vi er kjempegode på kickoff, men vi er ikke nødvendigvis så gode til å fortsette å holde fokus i lange løp. Men vi så det at nå klarte vi det. Flere måneder i rad så hadde vi god måloppnåelse. I siste uke gikk jeg gjennom pasientjournal på systemnivå og søkte opp hvor mange som har fått utført var viktig for deg som taler i kommunen. Og ser det at i etterkant det hadde, for det er jo noen år siden, så har dette ligget stabilt høyt. Og det er veldig kjekt å se. Og det er faktisk på vei oppover. Og det viser at fokuset fortsetter. Så for vår del så var målepunktene, selv om det var et ork i starten, så var det faktisk noe som gjorde at vi nådde de målene. Og det er jo ikke sånn at vi måler hele tiden nå. Men vi vet jo litt om at det vi måler, det blir vi gode på.
Så hvis det at vi ser at vi begynner å falle litt tilbake, så må vi gjerne begynne å måle igjen og øke fokus på nytt igjen. Det som var viktig for Egersund kommune, og sikkert for alle andre, og det snakkes jo veldig mye om, det er den forankringen. Det var viktig at dette var både forankret faglig, altså ute hos de som faktisk skulle utføre dette, at det var forankret administrativt i ledelsen, og ikke minst politisk. Og vi følte vi hadde hatt oppnådd noen mål, og når vi hører det at ordfører og kommunedirektør bruker uttrykket var viktig for deg, ikke sant? Og da, det var veldig, veldig, veldig kjekt. Nå er det denne igjen. Han er litt nøpen av og til. Ja, suksesskriterier. Sånn. Det som vi så da, det var at vi gikk fra det å være utrygge på å snakke med brukeren eller pasienten, til å føle seg utrygge hvis du ikke har snakket med pasienten. Jeg bare tok med et bilde fra hverdagsrehabiliteringsteamet. De har jo t-skjorte og flisgensere som var viktig for dem, og de har det på bilen sin. Det er jo veldig kjekt at det viser frem, og det har de fremdeles, selv om dette er da noen år siden at vi var med på dette. Suksesskriteriene, ikke minst det å faktisk være med i dette læringsnettverket. Det var så kjekt, og vi fikk den tiden til å sitte sammen i kommunen. Sentrale personer jobbet sammen, vi ble på en måte tvungen til det, men det var så gøy. Og vi kom hjem med nye ideer hver gang og satte dette ut i livet, og det var utrolig kjekt. Forankringen, det nevnte jeg jo i stad. Kjempeviktig at kommunedirektør, ordfører og kommunalsjef og alle er med på dette, og at vi klarer å opprettholde fokus. Vi må ha ildsjel ressurspersoner, vi må ha noen som holder dette oppe og er litt ekstra engasjerte. Det viser det jo, at det er vi nødt til. Og det som var greit i Egersund, det var jo at vi startet litt i de små. Vi startet med korttidsavdelingen, med hverdagsrehabilitering, med hjemmesykepleien, og så utvidet vi etter hvert i de andre enhetene. Og det er ikke nødvendig sånn at alle enhetene har det som de kaller hva er viktig for deg-samtalen. Men som jeg sa i sted, så er hva er viktig for deg-spørsmålet inkludert i alle maler, alle innkomstsamtaler og sånne ting som blir gjort på de forskjellige enhetene som pasienten kommer inn på. Ja. Kontinuerlig fokus, det sa jeg litt i sted. Vi må holde det oppe. Vi ble nylig, tre av kommunens bo- og servicesenter og sykehjem ble nylig sertifisert som livsgledehjem. Kjempestort arbeid, og vi var litt redde da for at dette var viktig for deg. Arbeidet skulle komme litt bakpå, men det gjorde ikke det. For det henger jo sammen, det også. Nå er det sånn at dette er implementert i hele helse- og omsorgsavdelingen. Og det som var veldig viktig for Egersund kommune og medarbeiderne som skulle utføre dette, det var jo dette med at dette er ikke noe vi har funnet på selv. Dette er forskningskunnskapsbasert, og det gjorde det litt lettere å selge inn. Sant? Og så er det jo, altså, det var viktig for deg, det er jo flott. Som når hun ene som snakket i starten, da hadde ikke filmen kommet skikkelig frem, så jeg vet ikke om alle fikk det med seg. Men hun sa det hun var litt redd for når hun skulle starte i gang med dette, det var jo at alle ville bare se at de skulle komme hjem, altså at de ikke ville hjem igjen, at de ville bare bli. Men det hadde hun enda aldri opplevd at noen hadde sagt, at alle vil hjem igjen, de vil komme hjem igjen til å få, prøve å få tilbake sitt funksjonsnivå. Men det var veldig mange som sa det i starten, vi er redde for det, at det er det som blir resultatet når vi spør hva som er viktig for deg. Nei, vi vil bare bli her, vi vil bare være her og få hjelpen. Men de vil hjem, altså. Det som jeg også synes er greit å si, sammen for alle, jeg tenkte litt på det ene bildet du hadde, Anders, på presentasjonen din i sted. Det er jo visjonen til Egersund kommune, at vi skal jobbe med sammen for alle. Og det synes jeg vi klarer å oppnå ved å bruke hva er viktig for deg i samtalen. Lykke til videre.